Vi startet med den første låten vi spilte inn på langspillplater I stereo. Det var på gutterommet den Frode Alnes for 25 år siden. Og vi gjorde ett sånn take, det heter på fagspråket. Og det var sånn, vi spilte den en gang. Og så gikk vi inn I det kontrollrommet, og så hørte vi på det, så sa vi, ja, det holdt. Det blir bra. Så sånn holdt jeg på. Og spilte den hele platen på en kveld. Og vi hadde jo vært på polen, så måtte jo... From foreign to lane, wring my hands and cry. From foreign to late, I was wringing my hands and cry. Well, I believe to my soul that your light is come for bound. To Norfolk, it's a 36 hours ride. Well, from Memphis to Norfolk, 36 hours ride. When a man is like a prisoner, never satisfied. Well, a woman's like a dresser. Some men are rambling on to a room. Oh boy, woman's like a dresser. Some men rambling on to a room. There comes so many men wear an apron over a robe, darkling anger. To my soul.